ankommet. Jeg får beskjed om å ønske velkommen til nyankommet. Velkommen. Godt å se at folk endelig har våknet og kommet seg ut av serken. Det er bra. Det er sånn at plutselig så blir det sånn alvor fordi at det sier at predikanten sier at det er kamp i møte. Det er bare sånn, hva? Hvem sa det? Vi må være klar over at vi lever i en kampsone. Vi gjør faktisk det. Det er en kamp om deg og din tro. Det er en kamp om hjertet ditt og din overgivelse. Det er en veldig alvorlig kamp om det. Og det må du være klar over. Så du må sette ned foten og innta det som er ditt. Sant? Når vi er på møte, så er vi ikke her for å kose oss. Dette er ikke underholdning. Vi leker ikke menighet. Vi er faktisk en mektig hær for himmelens Gud. Og det står faktisk at vi skal herske og regjere med ham. Ja, det var da voldsomt, vi skal ikke herske og alt det. Ja, men det står faktisk at vi skal herske og regjere med ham. Det betyr at vi har gitt en autoritet over alle omstendigheter. Og det betyr at da må vi ta det i bruk. Ikke sånn kjepphøyt som at vi tror at vi er et eller annet sånn... Sånn der som har plutselig, liksom, jeg vet ikke hva jeg er, altså vi har så lett for å la det gå til huet på oss. Men det er noe med det at vi må være bestemte, og vi må sette ned foten, og vi må innta det landet Jesus har gitt oss. For Jesus, han kom for å proklamere rike. Guds rike har kommet nær. Hva betyr det? Hvordan er det når Guds rike er her? Hvordan er det der? Der er det en helt annen måte å snakke på, en annen måte å puste på, en annen måte å tenke på, en annen måte å regjere på. Det er ikke maktmisbruk, men det er en guddommelig autoritet. Hvor du går inn og du taler til tyven og sier, dette her får du ikke lov til, det er mitt. Og det er sånn som jeg har sagt mange ganger, vet du hva? At noen ganger så tenker jeg, nei, nå er det jammen nok. Nok sykdom, nok plager, nok iblant Guds folk, nok, nok, nok. Jeg hadde en runde, det skal jo ikke være, man skal jo liksom ikke være personlig, men altså det jeg må ha prøvd og erfart. Det jeg snakker om, det er prøvd og erfart. Det er ikke noen teorier. Det er ikke noen kjære mor å gå med Gud. Jeg hadde en periode der en stund tilbake nå, så jeg kan sikkert bruke det nå, men jeg er jo mamma. Og jeg hadde en periode, eller jeg kan ta begge to, fordi jeg har to døtre. Jeg hadde en periode, hun eldste min, hun er 23 nå, og dette var når vi gikk på skolen. Og på skolen, når du er kristen, så er ikke det alltid så enkelt. Og vi ble ikke mobba eller noe sånt, men det var litt tøffere enn det var ellers. Og plutselig så var det liksom ingen som hadde lyst til å henge meg i skolegården, det var ingen som hadde lyst til, fordi at hun var liksom hun der kristne. Plutselig så var liksom alt, var til og med lærerne, de var sånn i opposisjon hele veien. Det var liksom noe som var der hele tiden. Og jeg så denne jenta mi kom hjem og fikk høre at, jo, nå hadde jeg vært alene igjen. Ja, nå var det liksom plutselig så hadde jeg ingen venner. Nei, hun ble ikke invitert noen plass, og så videre sånn. Fordi hun valgte å være annerledes. Hun fløy ikke rundt med sånne svære klistremerker og Jesus på sekken eller noe. Men hun sa at jeg har ikke lyst til å se på Harry Potter. Jeg har ikke lyst til å se på skrekkfilmer. Jeg har ikke lyst til å se på disse her filmene dere ser på. Jeg har ikke lyst til å være med og feste og sånne ting. For hun var jo begynt at noen hadde begynt med det også. Jeg har ikke lyst til det. Og dermed så var hun plutselig annerledes. Og så kjente jeg hvordan freden i huset forsvant. Hvordan jenta mi plutselig, ifra å være glittrende med grønne øyne og en latter som trillet over hele huset, så ble jeg stille. Og så kjente jeg at det var noe i meg som reiste seg. Og så gikk jeg inn i huset mitt.
Jeg har, da hadde jeg ikke sett. Hvis du har sett en film i War Room, så er det sikkert meg de har sett på. Jeg stilte meg opp midt i huset mitt. Og så sa jeg rett ut til han der som stjerner og myrder og ødelegger. Jeg pleier ikke å snakke med, for jeg synes det kan ha vært tida mi, men da synes jeg det var greit, altså. Da sa jeg til han, du rører ikke ungene mine. Skal du ta ungene mine, så må du gjennom meg, og du rører ikke ungene mine. Det slutter nå! Jeg brukte autoriteten min. Og jeg kjente at Gud sa sitt amen i himmelen. Og jeg kjente i meg selv, så jeg trampa litt ekstra rundt og tok et par ekstra runder. Og ikke det at jeg skriker og roper til djevelen, for det synes jeg er bortkastet energi. Men noen ganger må du bare ta tak. Nå er det nok. Jeg sa, dette, du har født meg på ny. Jeg er datter av den høyeste Gud. Dette er min datter. Det betyr at den velsignelsen som du har gitt meg, den skal også gå over til min datter. Og jeg krever det i Jesu Kristi navn. For det tilhører meg og mine barn. Og meg og hele mitt hus. Så jeg proklamerte det rett ut og brukte det her med å herske og regjere. Og bare si rett opp i ansiktet, du rører ikke ungene mine. Og jeg skal si deg, det ble tyst. For da var det Solfrid sint. Men jeg har temperament, det har jeg. Hvorfor venter vi så lenge med å bruke denne autoriteten? Vi lar han herje med oss, og herje med oss, og herje med oss, rasere menighet, rasere familier, i det hele tatt, og vi skal være så snille. Og Gud er kjærlighet, så jeg snakket om kjærlighet i sted. Gud er ikke noe dikke-dikke kjærlighet som bare tillater alt mulig. Han er en kraftig kjærlighet som er rettferdig. Og som tar urettferdighet, og som dømmer urettferdighet, og som sørger for å få ting på rett plass. Jenta mi fikk favør på skolen. Plutselig så kommer jeg hjem og begynner å fortelle at situasjonen har snudd seg. Og jeg vet hvorfor. Jesus. For jeg har reist meg og sagt, du rører ikke ungene mine. Halleluja. Så har jeg en til som er 7 år yngre. Hun kom i en situasjon hvor det var, når du er tenåring og det er liksom mye forskjellig, så handler det veldig mye spesielt mellom jentene, og mye handler om tillit. Hun opplevde et tillitsbrudd som var så knusende og så graverende, at hele jenta mi ble slått ut fullstendig. Hun er altså en sånn sommerfugl, en sånn glad som danser og er, altså, ja, kanskje du er mot dansing, men det bryr jeg meg ikke noe om. Hun danser for Jesus. Hun danser ballett, hun danser alt mulig. Hun er en sånn som kommer ut av rommet sitt, ikke sant, og tar en piruett ute på stuegulvet og bare, og så bare kommer, og så er hun inn på rommet sitt igjen. Glad, lykkelig. Hun kommer liksom her, kommer inn på bussen, ikke sant, så prater hun med bussjåføren, hei, du er altså fint vær i deg. Hun er sånn veldig sånn oppglad da. Veldig, hun smiler mye, ler mye. Men dette her, det knuste jenta mi. Og det gikk uke etter uke etter uke, etter måned, og jeg så at hun krympa inn i denne her situasjonen, for den var så voldsom. Og jeg skjønte at dette her var jo et angrep som var helt forferdelig. Og så, det gikk jo faktisk svært lang tid, for jeg håpet at dette skulle ordne seg. Man håper jo i det lengste. Men så plutselig så kom jeg, så får jeg liksom bare en sånn i hjertet mitt. Igjen. Nå er det nok. Nå er det nok. Og det står det, de to og tre blir enige om å be om, det skal du få. Så i Jesu navn, så ba jeg sammen med en til, og tok den avvær, og erklærte Guds rike. I Jesu navn. Nå er det slutt. Nå er det over. Nå skal dette løse seg. I Jesu navn. Og det tok, hvor lang tid tok det? Det tok 2 uker eller et eller annet. Max, jeg er ikke sikker på om det var så lenge en gang. Så plutselig, helt overnaturlig, så hadde hele situasjonen snudd seg. Plutselig kommer jenta mi igjen og sier, oi, det er noe annerledes. Nå har det skjedd det, og det, og det, og det. Og plutselig så snudde hele situasjonen seg fullstendig. Og jeg har fått tilbake min sprudlende, lykkelige, glade jente som nå er 16 år. Igjen så er det
Så da gikk jeg på ungdomsskolen og går på videregående. Igjen så er karakterene topp. Igjen så er det sånn at du trives med lærere og medelever. Igjen så er jeg denne glad jenta. Hvorfor? Fordi ett eneste menneske sa nok er nok. Og det er ikke det at jeg er så utrolig flink sånn, det er ikke det som er saken. Men jeg føler at jeg må nevne det bare som et bilde på at vi som Guds folk, vi er så tafatte. Vi har Guds ord på at vi har mandat og myndighet til det du setter foten på, det gir jeg deg. Innta, innta, innta. Når Jesus kom, så kom han for å demonstrere Guds rike midt iblant oss. Vi ber i Fader vår. Hva ber vi? Komme ditt rike. Komme ditt rike. Komme ditt rike. Som i himmelen. Så og på jorden. Ikke når du en dag kommer til himmelen, men her og nå. Her, midt iblant oss, nå, i dag, på en lørdag på Sortland. Komme ditt rike. Det er jo det vi vil ha. Man kan også be, komme ditt rike inn i meg. Ja. Jeg kommer inn i min familie. Yes. Inn i menighet. Mm. Halleluja. Ja. Du må proklamere slike ting. Amen. Ja. Ikke bare be, la ditt rike komme. Men la ditt rike komme inn i meg personlig. Yes. Ja. Ja. Inn i mine Amen. Barn. Halleluja. Ja. Ja, jeg kom jo dit. Og det er der. Så må man be. Ja. Morgon og kveld. Minst to ganger. Og jeg gjør slike ting. Jeg programmerer. Og jeg bekjenner. Jeg mener at det er så viktig. At du bekjenner Guds ord. At du bruker det ordet som står i Bibelen. Det bekjenner du overfor Gud, ikke sant? Overfor åndverden. Overfor engler. Kom hit, Jan. Kom an. Preach it. Så alle hører deg. Alle må høre deg. Dette er så bra. Ja. Jeg ble litt antusen. Ja. Det tok nesten tusen. Bare fortsett. Men det er utrolig viktig, akkurat dette, med Fader vår. Og det er mange som ikke ber Fader vår. Men jeg har altså den rutinen at Fader vår, det skal jeg be. Jeg er opplært av fra min barndom, av mine foreldre, til å be Fader vår minst to ganger per dag. For når du ber Fader vår, Fader vår, du som er i himmelen, da ber du hans navn komme ned, ikke sant? Ja. La ditt navn, Fader vår, du som er i himmelen, hellighet vorde ditt navn, du priser han, ikke sant? Du tilber han, du elsker han, ikke sant? Og sa, la ditt rike komme. Mm. Ikke bare la ditt rike komme, men la ditt rike komme inn i meg. Halleluja. Personlig. Yes. La ditt rike komme inn i mine barn. Ditt rike komme inn i min kone, liksom. Alt det der. Inn i Guds folk. Men ikke kvennelig er Guds folk. Guds menighet i denne sammenhengen. Og ikke bare det, men la ditt rike komme inn i vårt land. Ja. Ja. I landet. Ja. Sånn. Og så stort er Guds rike som bare la det komme inn i. Takk, Jesus. Og så la din vilje skje på jorden. Ja. La din vilje, ikke bare på jorden, men la din vilje skje inn i meg. Ja. Akkurat som en prosedyr, ikke sant? At dette blir personlig for meg, ikke sant? Det blir ikke en generell uttalelse, men det blir ikke personlig for meg, ikke sant? Det er det som er viktig. Det er det hun, Solfrid, forteller, ikke sant? Det er slik med Fader vår, ikke sant?
når du bruker Fader vår slik som det skal brukes. Ja. Og ikke bare, og så må du be Fader vår, ikke lese det bare. Men du skal be Fader vår, slik at det får virkning. Slik virkning som jeg nå sier. Takk, Jesus. Takk og pris. Halleluja. Vet du hva, amen. Ja. Det er så riktig. For det er dette det handler om. Vi ramser opp og ordner. Men Gud er Gud. Ja. Ha. Det er så enormt når Gud får lov å være Gud. Og det står, jeg har behaget min far og gi dere rike. Amen. Ja. Det har behaget min far. Hører du hva jeg sier? Ja. Få opp øra. Det har behaget min far å gi dere rike. Han har lyst til det. Du trenger ikke å trygle om det engang. Han hadde lyst til det før du tørte å spørre. Det har behaget min far. Hjertet hans danser. Hjertet hans fryder seg. Når du tar imot hans rike og de sannhetene, og du proklamerer det ut over alle dine omstendigheter, over alt i livet, og alt det sånn som Jan sier, inn i familien, inn i kroppen din, inn i livet ditt, inn i hverdagen, inn i arbeidet, inn på skoler, uansett, proklamer Guds sannhet og Guds rike. For den som taler, han taler som Guds ord. Og da vil Gud stadfeste sitt ord, ikke våre meninger. Er det rart jeg er glad i Jesus? Kjære Jesus, halleluja, halleluja. Jesus, han sa, dere skal gjøre de samme gjerningene som jeg. Sa han ikke det? Ja, men dere er så opptatt av de større. Vi greier jo ikke å få til de små engang. Kjære vene, først du ta noen skritt av gangen da. Kjære Gud. Dere er så sultne alle sammen. Vi skal jo bare ha mer. Mer. Jeg tror Gud elsker det når vi er sånn mer. Ja, men du skjønner det at det er noe med å begynne et sted, og begynne et sted. Noe med det der med å faktisk velge å gi seg så totalt over at Gud kan få begynne et sted. Og det begynner med at du tar et skritt. At du begynner å bevege deg, sånn at når du går inn et sted, så går du med Guds rike i deg. Så når du går inn i en butikk, så har du med deg Guds rike. Amen. Når du går inn på NAV, så kommer du bare og sier, se hva jeg har. Og så har du bare Guds autoritet rett inn i alt. Når du kommer inn i, jeg vet ikke, jeg kan jo ikke ta disse eksemplene, men du vet jo hva du selv lever i. Husk at du er bærer. Du er bærer av Guds rike. Du er bærer av hele himmelen. Du er bærer av et nærvær som er helt annerledes enn noe annet som eksisterer på denne planeten. Gud har valgt å ta bolig i deg. Amen. La det synke inn. Gud som er hellig, som er ren, han har valgt å ta sin bolig i deg. Og når du taler, så har du Guds ånd i deg. Og den pusten du legger på hver eneste bokstav, det har en så stor kraft til å forvandle de mest umulige omstendigheter. Vi har sånn kraft i våre ord, og i våre bønner, og i våre erklæringer, og i våre sanger. Vi har sånn kraft at vi må vokte tunga vår. For tunga vår er helliget Herren. Og når vi går ut og sier, det er så smått og dårlig. Hva blir det da? Smått og dårlig. Ja. For det blir som du sier. Det blir som du sier, fordi du har Guds
ånd i deg. Alle andre der ute, de kan si mye rart av forskjellige ting og tang. Det går sånn som noenlunde greit. Men du, som er helliget Herren, du har gitt hele kroppen din over til ham. Du er hans eiendom, og når du taler, så er det en kraft med det. Og ergo, så det står et sted, så jeg husker ikke hvor det står, for det husker jeg jo aldri. Men det står, sett vakt ved mine lepper. Se til at jeg taler på linje med ditt ord. Og når alle sier at det går nedover, hva skal du si? Det går oppover. Halleluja! Du er hode og ikke hale. Du er over, ikke under. Vi må begynne å bekjenne hva som er sannheten. Hva sånn er det. Det er sannhet. Du er den han sier at du er. Jeg føler ikke sånn. Ja, hva så? Kommer litt rike inn i følelsene mine. La meg bare kjenne det på linje med. Jesus, han kom ikke for å bevise at han var Guds sønn. Det var ikke derfor han gjorde tegn og under, for å bevise sin guddommelighet. Nei. Det var for å vise oss hvordan det er å vandre med Guds rike på innsida. Som et forbilde for oss. At når du har ånden, du har hele himmelen på innsida, det er representert, så kom han som et menneske i kjød. Kjøtt som deg og meg. En beholder som på utsida var skapt på samme måte som deg og meg, men på innsida. På innsida. Ild. Flammer. Guds nærvær. Himmel. Bare kraftpakke av nærvær, av helbredelse, av alt av oppstandelseskraften. Alt sammen på innsida. Sånn hadde Jesus. Jesus, han var en han var Guds rike på to bein. Guds rike på to bein. Hvor som helst hvor han var, så kom folk til ham. Og alle de som rørte ved ham, de ble helbredet. Alle de som kom til ham, de ble berørt. Alle som kom til ham ble berørt. Fordi Faderen var med ham. Immanuel, Gud med oss. Er Gud med deg? Yes. Han er med deg. Og det er ikke bare ord. Men han gir deg en invitasjon til å strekke deg ut etter dette mer. Strekk deg ut etter mer. Ikke vær fornøyd med smuler. Ikke vær fornøyd med å bare krabbe rundt og håpe at noen skal liksom prøve å... Du bare er en smule her og en smule der. Når de andre du vil si, glem da ikke meg. Ikke be om smuler når han har gitt deg hele livet sitt. Han har gitt deg hele himmelen. Og det står, disse tegn skal følge den som tror. Hvilke tegn? Hvilke tegn? Ja, men de er bare for store predikanter, er det ikke det? Hæ? Helbredelser. Ja. Ja. Det å sette mennesker fri. Ja. Jesus, du må ha et skriftsted, må du ikke det? Siden vi er i sånn kirke og sånn. Kjære Jesus. Lukas. Kapittel 4. Menighetens oppdrag. Menighetens mandat.
Lukas kapittel 4. Vers 17. Og så videre. De ga ham da profeten Jesajas bok, og da han hadde åpnet boken, fant han stedet der det står skrevet: Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har sendt meg for å forkynne for fanger at de skal få frihet, og for blinde at de skal få syn, for å sette undertrykte fri, for å forkynne et nådens år fra Herren. Han lukket boken, ga den til tjeneren og satte seg. Alle som var i synagogen hadde øynene sine festet på han, og han begynte så med å si til dem: I dag er dette skriftens ord blitt oppfylt for ørene deres. Hvorfor for ørene? Så du hva det stod? I dag er dette skriftens ord blitt oppfylt for ørene deres. Troen kommer av forkynnelsen av det en hører. Amen. Det du hører, si det høyt. Ikke bare visk det, tenk det inni deg. Når du ber, sett stemme på, sånn at ørene dine hører hva du sier. Troen kommer av forkynnelsen. Dette er mandatet som du kan si til når det gjelder deg selv. Over menigheten: Herrens ånd er over meg. Forstår du? Herrens ånd er over deg. For Jesus bor i deg. Han har sagt du skal gjøre de samme tingene som han. Herrens ånd er over. Og i en annen oversettelse står det faktisk i. Herrens ånd er over deg. For han har salvet deg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har sendt deg til å forkynne for fanger at du skal få frihet. Og for blinde at de skal få syn. Og for å sette undertrykte fri. Og for å forkynne et nådens år fra Herren. Dette er mandatet til Guds folk. Du skal sette mennesker fri. De som sitter i mørket skal se et stort lys. Du skal forkynne gledens budskap. Du skal forkynne at du er mennesker er elsket av Gud. Du skal ikke forkynne at det er synd, og det er synd, og det er synd, og det er synd. Det var ikke det det står i Bibelen. Det står forkynn evangeliet. De gode nyhetene. Det står ikke gå rundt og forkynne at alle er syndere. Vi er ikke noen sånne gammeldagse testamentlige sånne profeter som skal gå rundt der og kalle det ild og svovel over folk. Forkynn evangeliet. Sett mennesker fri. Sett mennesker fri både fysisk og psykisk og åndelig. De som kjenner at de er bundet på hender og føtter og ikke tør å gjøre det som Gud har bestemt. De som har menneskefrykt, de som har angst, de som er fanget i ME, de som er fanget i forskjellige typer stress, de som er fanget i det hele tatt. Sett dem fri! Var det Moses sa? Let my people go. La folket mitt fare. Moses kom ikke til farao og sa at å, kan du helbrede alle sammen og gi dem bedre lønninger? Se til at de får en god seng å sove i. Det var ikke det han ba om. La folket mitt gå. Ikke lenger slaver. Ikke lenger slaver. Sett folket fri. Det er vårt mandat. Ja, men jeg er ikke fri selv. Ja, hva så? Begynn å sette andre fri, så blir du så fri at du greier ikke å holde deg selv fast. Vi er ambassadører for himmelen. Vi har en jobb å gjøre. Det er slutt på kosefesten og teselskapet og synmøtene og chatteringa og skal ikke, kan ikke, må ikke, ja, men du skjønner ikke, og stakkars meg. Det er slutt på offermentaliteten. Det er slutt på alt det greiene der. Guds hær
skal gå frem. Og det begynner med deg. Og det begynner med meg. Så du, ja, nå skulle den vært her og hørt preka. Nei, du er her. Du trenger å høre det her. Jeg trenger å høre det her. Vi trenger å minne hverandre på at den som taler, han taler som Guds ord. Begynn å si over din egen kropp det Gud sier. Begynn å si over din egen syke hva Gud sier. Begynn å si over venneflokken din hva Gud sier. Over menigheten, over det tjenesten og kallet du har, over arbeidsplassen, over skoler. Begynn å si det ut. Begynn å innta og råde og herske og regjere med Guds autoritet og Guds kraft. Og når du går og legger hendene på mennesker, så kaster du ut de der sykdommene og alt det greiene der med Jesu autoritet. For det er nok. Det er nok av djevelens herringer iblant Guds folk. Det er på tide vi reiser oss og inntar det som Jesus faktisk allerede har gitt, som han døde for at du skulle se. Jeg går litt ut på tynn is her, men jeg har tenkt å gå dit allikevel, for jeg er dum nok til å... Altså man kan jo, ja, enten så tar man feil, eller så er det riktig. Det er jo ikke verre enn det. I formiddag, eller i løpet av denne tida som du har vært her, så lurer jeg på om det er noen av dere som opplever at det har skjedd noe med hendene deres. At de på en måte, akkurat som enten de er tunge, hovne, dovne, altså et eller annet, at det er noe, på en måte du kjenner en eller annen sånn at hendene er ikke sånn som de pleier. Og nå snakker ikke jeg om sykdom, det er ikke det jeg snakker om. Kanskje de kjennes tunge, eller at det er sånn, at de er, kanskje det kjennes ut som du har noe i handa di. Er det noen av dere som tør å innrømme at det er sånn? Ingen? Der? Er det flere? Der? Jeg vet det er flere, men du må... Ja, nei, det er ikke helt sånn hun beskrev det. Det er ikke helt sånn... hvis du kjenner akkurat som det er... Liksom du får lyst til å gjøre litt sånn, og tenker, ja... Ikke noe sånt nå. Det er noe Gud. Der? Grunnen til at det er sånn, det er det at du er utvalgt til noe helt spesielt. Det er en spesiell et spesielt mandat som du har gitt. Det er noe sånn som når du løfter handa di, så stopper hele hæren opp. Altså den andre hæren, den vi ikke har lyst til å være med. Det er noe med det at du sier stopp, ikke lenger. Det er en autoritet når du løfter din hånd framfor ondskapens ånde her. Hvor du har et mandat som er veldig spesielt da du begynner. Når du kjenner de her tingene i hendene dine, så må du begynne å tale ut frihet. Frihet. Jeg vet det er flere her som har det her igjennom, men dere er usikre, men det gjør ingenting. Bare ta det til deg. Når du kjenner det her i hendene, så skal du være flink til i hvert fall å åpne handa di sånn. Og la Gud fylle med det han vil. Det er noe helt spesielt akkurat med det. Kan vi bare be litt sammen? Det betyr ikke at det er bare jeg som ber, da ber du også. Du kan sitte eller stå eller gjøre akkurat hva du vil, gå rundt eller legge deg eller hva du har lyst til. Himmelske Far,
Himmelske far, jeg ber om at du skal legge en helt spesiell gave ned i noen personer her. Kom, Hellige Ånd. Kom, Hellige Ånd, og berør. Kom, Hellige Ånd, og berør helt spesielt. Gjør noe som du ikke har gjort før. Bare begynne å invitere Hellige Ånd til å vise deg ting. Takk, Jesus. Han vil komme og minne deg på noen bibelvers. Han vil kanskje vise deg et bilde. Kanskje det er meningen du skal gi det til noen. Hvis du har noe i livet ditt som du vet ikke er riktig overfor Gud, ta det bare sånn enkelt her og nå. Bare si, Gud, jeg omvender meg. Det betyr bare at du tenker på en annen måte, at du velger å gå en annen vei. Takk, Jesus. Den Hellige Ånd kommer som bølger. Jeg har sagt det mange ganger, men han kommer som bølger. Så ikke gi deg om du bare får sånne krusninger. Bare be ham om å komme mer. Be som om du mener det. Hvor sulten er du? Hvor tørst er du egentlig? Gå videre og hjelpe for familien, for handlere og alle dører åpne. Hvis du går ned der nå, så vil jeg at to eller tre stykker av dere skal komme og legge hendene på ham. Og så skal dere be som om dere mener det. Jesus. Tal inn i situasjonen hans med autoritet.
og forløs at dører skal åpne seg, og at han skal få kontakt med familien og sånne ting. Be det som dere kjenner i hjertet. Takk, Jesus. Det er på tide at Guds menighet aktiviserer seg. Reis deg, Guds menighet. Reis deg, Guds menighet. Dere andre som har lyst til å komme til forbønn, bare kom og bare beveg dere. Og det er sikkert noen som kanskje trenger bønn som sitter i benkeraden nå, så vær obs og be for de som du har rundt deg. Og kom med det du har. Hvis du ikke har skjønt det, så er vi over i ettermøte. Så bare kom i Jesu Kristi navn. Amen. Takk, Herre. Jesu navn, så ber du, Herre. Ber om at dører skal åpnes. Ber om at.